Han var ung og vilter, og han ville ikke øve på dansens suksess, så sa han. Marie og Johanne to vakre prinsesser som krangler om prinsen. De bestemmer seg for å ha en konkurranse om å være best på hesteryggen. Nå skal vi se hva de kan. Nei, her. Hva er det?
ikke greit, kanskje.